Andre påskedag. Medan de snakket om dette, sto Jesus selv midt imellom dem og sa, «Fred, være med dykk!» De ble forferde og redde, for de trodde det var en ånd de så. Men han sa til dem, «Hvorfor er det så urolige, og hvorfor vakner tvilen i hjertet dykker? Se hendene og føttene mine, det er jeg! Ta på meg og se!» «Ei ånd har ikke kjøt og bein som det ser at jeg har.» Så viste han de hendene og føttene sine. Da de av rein glede ennå ikke kunne tro, men bare undret seg, sa han, «Har det noe å ete her?» De gav han et stykke stekt fisk, og han tok det og åt medan de så på. Så sa han til dem, «Dette var det jeg talet til dere om, medan jeg ennå var sammen med dere, at det måtte oppfylles.» Alt det som står skrevet om meg i Moselova, hos profetene og i salmene. Så åpnet han forstanden deres, så de kunne skjøne skriftene. Slik lyder Herrens ord. Det var viktig for Jesus at de skjønte at det som hadde skjedd med ham, det var forutsagt i skriftene, helt nøye. Slik at når det gikk en viss tid og han hadde gått bort, så kunne de gå tilbake til skriftene og ved den hellige ande gjenoppleve det i ånden som de tidligere hadde opplevd i kjødet. Og tenk bare for alle de som ikke levde mens Jesus levde, vi som lever nå og alle andre opp gjennom historien som ikke så han i kjødet, vi kan gjenoppleve det Jesus gjorde for oss i evangeliet, det som han gjorde i tid og rom i historien, og vi kan se det gjennom det nye testamentet, gjennom det gamle testamentet. Det var det gamle testamentet som gikk i oppfyllelse, og vi kan finne det hos profetene, salmene, og i skriftene, og i mosebøkene. Og når Jesus står opp, så vet vi fra evangeliet at han viser seg først for Maria Magdalena, så for Peter, så for de 12, og så for mer enn 500 mennesker på en gang. Og trolig i tillegg til det, langt flere mennesker. Jeg tipper på at han gikk åpenlyst innimellom i omkring 40 dager før han for opp igjen til himmelen. Han sto opp igjen lekamlig. Det var viktig for han at de tok på han, og at de så at han åt, og han åt framfor deg mens de så på. Maten falt ikke ut av en slags åndelig kropp. Den holdt seg der inne. Han hadde en fysisk substans, en kropp som var helt konkret. Det var den lekamen han døde med, som var den lekamen han sto opp med. Så kan vi diskutere om den hadde blitt transformert til en herligdomslekam også på dette tidspunktet her. Han hadde i hvert fall merkene i siden, hendene og føttene. Og det skulle da ikke være så vanskelig for oss å tro at det var slik. For bare tenk på Lazarus, han sto opp med sin egen kropp, og han hadde vært død i hele 4 dager. Det lukta allerede av han når han kom ut av gravhåla. Og oppstandelse fra de døde, det skjedde også i det gamle testamentet. Profeten Elia, han vekka opp sonen til enka i Sarepta. Elisha vekka opp Sunamittens son. Og en annen gang så var det en person som ble kastet inn i grava til Elisha og kom i berøring med Elisha sine bein, og så ble han vekt til livet på grunn av den åndskraften som fremleis kvilte rundt lekamen til Elisha. Så bare der har vi 3 oppstandelser fra de døde i det gamle testamentet. 1 hos Elia, 2 hos Elisha, og så er det Jesus som i hvert fall har i evangeliet vekt opp 3 mennesker fra de døde. Hvis jeg skal gjette, så var det trolig langt flere enn de 3 vi ble kjent med. Det var da som sagt Lazarus som allerede nevnt, og så var det dottera til synagogeforstanderen Jairus, som bare var død en kort tid, og så var det sønnen til enka i Nain. Så med tanke på dette bakteppet, så er det ikke akkurat så vanskelig å tro at Jesus, Messias, Guds sønn,
Gud selv, det syndfrie påskelammet, virkelig kunne stå opp igjen fra de døde tredje dagen, og at han kom ut igjen ifra grava med sin egen kropp. Og når Jesus døde, står det, så kom det et jordskjelv. Vi leser i Matteus 27:52-53. Det kom et jordskjelv, gravene åpna seg, og kroppene til mange heilage som var døde, ble reist opp fra de døde. Og etter at Jesus stod opp, gikk de ut av gravene og kom inn i den heilage byen og synte seg for mange. I det at Jesus dør og står opp, så er det en sånn åndskrefte som er til stades på jorda, at det blir et jordskjelv, og denne oppstandelseskraften forplanter seg slik at det blir noen i området rundt som også blir vekt opp igjen til livet, går ut av gravene og syner seg for mange. Det var mange som fikk sjokkarta opplevelse i påska da Jesus døde. Og så leser vi det at læresveinene, de ble forferde og redde når de ser Jesus. For de tror han er ei ånd. Når vi leser Bibelen, så er det alltid viktig å lese den i lys av sin samtid. Og være klar over den litteraturen som forfatterne og tilhørerne kjente til. De som skrev skriftene og de som laste. Og litt om den verden de levde i. Disse læresveinene som skrev disse evangelia, de kjente selvsagt godt til Gamle Testamentet, alt Jesus hadde lært dem, og litteratur som var vel kjent på Jesu sin tid. Det inkluderer apokryfe bøker som var i biblene helt fram til protestantene kastet dem ut i protest mot den katolske kirka. Det var skrifter som hadde vært i det Gamle Testamentet. Men det var også bøker som Enoks bok, som ikke er i kanon, og vi kan heller ikke påstå at den er inspirert i hele sin fylde, men det er en bok som blir sitert av både Peter og Judas og mange andre forfattere, og den blir i hvert fall alludert til ifra Jesus. Når Jesus snakker om ildsjøen, fortapelsen og slike ting, så er det materiale som er hentet ifra Enoks bok. Og denne Enoks-boka, den beskriver mye av det som skjer i den åndelige verden. Fenomen som Jesus møter på i sin tjeneste som onde ånder som han kastet ut. Læresveinene var kjent med det som sto i denne boka. Og sikkert åndelige fenomen som de hadde opplevd i løpet av sitt liv, og særlig i lag med Jesus. Husker du for eksempel den gangen Jesus kom gående på sjøen i en nattevakt? Det var mørkt, de var ute på båten. Og så kommer det han gående på sjøen, der ser han langt vekke, og så tror de han er ei ånd. Og så blir disse 12 store, sterke, voksne mannfolka, de blir livende redde for det de ser ei ånd. Men hva kunne vel denne ånda ha gjort deg? Den kunne ikke akkurat tatt deg i skjorta og kastet deg ut. Hvis ånda hadde tatt bolig i et menneske, slik som i gravhålene, så står det at ikke engang lenkene kunne holde deg fast. Så sterke var de, da hadde det vært grunn til å være redd. Men hvis det kom en ånd alene som en skrømt, så burde jo ikke disse 12 voksne, sterke fiskerne ha blitt redde av det. Men de ble redde når de så at de trodde det var en ånd. Men så sa Jesus, det er jeg. Og så sier Peter, hvis det du sier at jeg skal komme til deg. Og så gikk Peter på vattnet. Og når de da tenkte på en ånd, så tenker de på en ånd som er uten kropp. Og hvis du leser Enoks bok, og jeg skal ikke komme inn på det, men hvis du leser Enoks bok og leser 1. Mosebok 6, så ser du at det skjedde ting i den åndelige verden som gjorde at vi fikk noe som heter Nephilims og Haggaborims som gikk omkring på jorda, og etter flommen så var de her mest sannsynlig uten kropper, bare som ånde. De døde i flommen, men åndene ble værende på jorda, og det er disse Jesus møtte sin tjeneste, og så videre. Dette var virkelig for læresveinene. Og det var en slik ånd de trodde Jesus var når de så han første gangen. Slik som de trodde den gangen han kom gående på sjøen. Og det var en slik ånd, kanskje 7000 i tallet, det var i hvert fall 7000 griser. Det var slik ånd de var redd, som hadde fylt disse 2 mennene i gravhålene, som hadde uvanlige sterke krefter.
Og Jesus han sa ikke til dem, «Nei, nå må dere slutte med overtro. Det finnes da ingenting som heter ånde, eller skrømt, eller den slags.» Nei, han sa ikke det. Han sa ikke det at de tok feil. Alt disse fenomenene, de fantes. Ikke at vi skal være redd for de vi som er kristne. De finnes, men Jesus var ikke en sann ånd. Han sa, «En slik ånd har du ikke kjøt og bein, slik som det ser at jeg har.» For de fikk ta på han, og så åt han for å vise at han ikke var en sånn ånd de var redd for. Men han hadde kjøtt og bein. Og kanskje hadde det nå blitt transformert til en oppstandelseskropp, det vi kaller for et herligdomslekam, en slik lekam vi skal få når vi står oppe fra de døde på den siste dagen. En kropp som kan eksistere både i den nye himmel og på den nye jord. Som ikke er bunden til de fysiske lovene på samme måten som vi er nå. Det blir en forbedring av den lekamen som vi allereie har. Det blir på et helt nytt nivå. Det blir en åndelig kropp, men mest sannsynlig med kjøtt og bein som du kan ta og føle på, som kan ete, men som samtidig ikke er avhengig av mat eller oksygen eller den slags. En forvandlet kropp som Paulus snakket om i 1. Korinterbrev kapittel 15. Og det var jo en sann kropp jeg tror Jesus hadde, men de som ble vekt opp, Lazarus, son til enka i Nain og så videre, de fikk den samme gamle kroppen som de hadde, og så døde de igjen. Men Jesus han skulle ikke dø igjen, han skulle fare opp til Faderen i himmelen. Men han sier ikke at han hadde blod, han sier bare kjøtt og bein, for Jesu blod var utøst på Golgata. Og på dette tidspunktet når han møter læresveierne, så tror jeg han har vært framfor Faderen i det aller helligste og gitt han sitt blod og stenka det over nådestolen som en evig betaling for alle våre synder. Han strykte over syndene og har kjøpt en evig forløsning for oss, og det blodet ligger framfor Faderen til enhver tid, slik at når vi tror på Jesus har tatt imot påskelammet, så ser han oss gjennom Jesu blod, reine og rettferdige, himmelen verdig. Dette blodet som han gikk med inn i det aller helligste, slik som ypperste presten gikk inn med blodet fra den ene bukken i det aller helligste i tempel og tabernakele, og kjøpte deg fri ett år av gangen, slik ble Jesus som denne bukken som ble slakta, og så bærte Jesus sitt eget blod, som også Jesus var ypperste prest og offer, bukk, og så bar han blodet sitt inn for Faderen og kjøpte evig forløsning for oss. Og så sto han lekamlig opp, men da hadde ikke han blod. Og mest sannsynlig er det da sånn at denne herligdomskroppen vi skal ha, den har ikke blod i seg slik som vi har nå. Og når Jesus gikk omkring og viste seg, jeg tror nok det at han kunne gå litt inn og ut av den åndelige verden, han kunne gå gjennom stengte dører, kunne gå gjennom vegger, han kunne plutselig være en stad og plutselig senere dukke opp en ny stad. Kanskje visste ypperste presten og Pilatus om dette, men de rørte han ikke. Han gikk inn og ut, slik Faderen gjorde i Edens hage, den tida det åndelige og den fysiske verden var nærere knytt sammen. Men de får altså bekreftet, Jesus er virkelig oppstått med en ordentlig, ekte, fysisk lekam som du kan ta og kjenne på. Og gjennom å være vitne til hans død, med full visshet, full sikkerhet, vite at han var død. De så det komme ut vatten og blod. De var med å legge han i grava. Og i hvert fall så de disse to som gikk med han i grava og så hvor han ble lagt. Og da visste de at alt det han hadde sagt i skriftene, det var sant. For nå hadde han stått opp igjen fra de døde. Døden kunne ikke holde på han, så da... Når han var siger her over døden, så ble det troverdig de orda at han var den han sa han var, og at det skjedde det som han sa skjedde på korset. At han kjøpte oss fri fra våre synder og sigra over alt det vonde på Golgata-korsen. Så nå kunne de vepna med denne fulle vissheten om at Jesus var den han var, at han hadde døyd for oss, stått opp for oss, var sterkere enn døden, så kunne de gå ut i oppstandelseskraft og forkynne evangeliet om riket og begynne å gjøre alle folkeslag til læresveina.
Og i 1. kor 15:19-20 så står jo det: «Men er ikke Kristus reist opp, da er trua dykkar meningsløs. Da er det ennå i syndene dykkar. Da er òg de tapte som har sovna inn i Kristus. Har vi bare for dette livet sett vårt håp til Kristus, da er vi ynkeligere enn alle mennesker. Men fordi vi vet at han har stått opp, så vet vi at det er sant. Og det står hos profetene, skriftene, salmene, Mosebøkene at det skulle skje. Og så har vi Det nye testamentet sine forfattere, øyevitne til dette, som har vitnet om det i ordet og har skrevet Det nye testamentet. Og vi får høre det forkynt og proklamert i Den hellige ande, og så overbeviser Den hellige ande oss om at det er sant. Trua kommer av forkynnelsen, og forkynnelsen av Guds ord. Jesus er stått opp igjen fra de døde. Det er håp. Og vi skal bli reist opp på samme måte som han har blitt reist opp. I Jesu Kristi navn, god påske!